President, nyheten om at amerikansk etterretning skal ha utnyttet sitt samarbeid med Danmark for å spionere på Norge og andre allierte har vekket betydelig oppsikt denne uken. Så er det jo riktig nok ikke sånn at det er første gang det kommer opplysninger om amerikansk spionasje mot allierte, men om det skulle være riktig at et etterretningssamarbeid med Danmark er misbrukt på denne måten, så vil det selvfølgelig være en svært alvorlig sak. Og gitt at dette nå er påstander som er satt frem, så skal jeg ta alle mulige forbehold, men de påstander som da har kommet gjennom danske medier om skittent spill fra amerikanske myndigheter i forbindelse med det danske kampflykjøpet, gjør det jo naturlig å undersøke om tilsvarende ting kan ha skjedd i Norge. Så det her kan, president, handle om viktige nasjonale interesser. Det er viktig at Norge er på vakt også i forbindelse med denne typen etterretningsproblemstillinger. Og mitt spørsmål er rett og slett, gitt de opplysningene som har kommet fram gjennom danske medier, hva gjør regjeringen for å få sannheten på bordet? Statsminister Erna Solberg. President, det er riktig at Danmark nå har en gjennomgang, og de har jo en gransking og en gjennomgang av hva som eventuelt har skjedd, basert på medieopplysninger som da er anonyme kilder, som ikke er verifisert, vi ikke vet liksom om det er riktig eller ikke. Og det har den danske regjeringen har tatt dette på alvor og går nå grundig igjennom det spørsmålet. Vi har også vært i kontakt på embedsnivå om saken for å bli informert og for å få vite om det er opplysninger som er knyttet til Norge som skulle være gitt i et sånt eventuelt samarbeid. Og vår forsvarsminister har en avtale med danske forsvarsministeren om en samtale knyttet til dette for å følge opp spørsmålet. Men per dags dato så er det dette vi vet. Det er at det er opplysninger gitt med anonyme kilder uten at de er verifisert, og danskene holder selv på å gå gjennom og granske disse spørsmålene. Lysbakken? Ja, president, jeg tok også det forbeholdet. Mitt spørsmål, det skal vi selvfølgelig gjøre. Samtidig så tenker vi at når det er tydelig at danske myndigheter nå tar dette på alvor og går inn i det, så er det også naturlig at norske myndigheter gjør det, gitt alvoret i de påstandene som er fremsatt. Det er bra, synes jeg, at regjeringen tar kontakt med Danmark, men det som jo er kjernen i saken her er jo en anklage om at det er amerikansk etterretning som skal ha spionert mot norske mål gjennom bruk av sitt samarbeid med Danmark. Derfor vil det også være naturlig å ta direkte kontakt med amerikanerne for å høre hva som er deres syn på de påstandene som har kommet. Vil regjeringen også gjøre det? Statsminister Solberg. President, første omgang så synes vi at det er viktig at vi får vite mer fra danskene som også har en gjennomgang av hva som har skjedd, som et grunnlag for oss eventuelt å rette spørsmål rettet mot amerikanerne. Det vil jo være avhengig av hvilket innhold og hva som kommer ut. Og jeg synes vi er litt tidlig i forhåndskonkludere disse spørsmålene. Men vi har altså da valgt å gjøre hovedkontakten vår mot Danmark, som er en nær og god venn i et godt samarbeid. Lysbakken. President, da i møte ser vi informasjon fra regjeringen om hva som kommer ut av kontakten med Danmark. Selv om jeg vil stå fast ved oppfordringen om at det også vil være naturlig å få vite hva som er amerikanernes syn på dette. Men problemstillingen som kommer opp er jo ikke ny, for det har vært saker tidligere knyttet til spionasje fra allierte i Europa, hvor Tyskland blant annet har vært rammet. Kan statsministeren si noe om regjeringens bevissthet rundt denne problemstillingen, og hva slags strategi regjeringen har, om regjeringen har en bevissthet rundt behovet for å beskytte norske interesser også mot denne typen etterretning og spionasje? Statsminister Solberg. President, vårt arbeid for å beskytte oss selv og mot etterretningsoperasjoner fra andre land inkluderer selvfølgelig også land vi er vennligsint med. Det gjelder alle land at vi jobber det, men vi har jo da god dokumentasjon på hvem som er hyppigst og bruker dette mest. Det kommer også de åpne redegjørelsene både fra E-tjenesten og fra PST, at dette er primært påvirkning og etterretningsoperasjoner fra Russland, Kina og
i Iran, som har vært sett på og som vi har opplevd de senere årene. Men vi har jo en høy bevissthet på alle disse områdene. Vi har en helt ny sikkerhetslov som også krever større grad av bevissthet. Vi har en utfordring i cyberspace med å sørge for at alle er oppe på cyberområdet på en god nok måte til å ivareta nasjonale interesser. Og noe av dette er jo knyttet til det, virker det som i Danmark, ut fra de opplysningene som er. Og der er nok vårt største utfordring faktisk at folk ikke følger helt grunnleggende datasikkerhetsregler rundt omkring, og som da bidrar til at man også lettere kan få informasjon fra, også fra uansett hvem som måtte følge med på hva som foregår. Men så vil jeg understreke en ting. Vi er altså avhengig av informasjon som innhentes fra andre land for vår egen sikkerhet. Det er jo grunnen til at vi ønsker tilrettelagt innhentning av informasjon i dag. I dag må vi hente det fra andre land som henter inn informasjon.